dere klare for Gullsnutten 2017? Jeg fikk gave av Chensi, se på gaven! Hei, Chensi! Så hyggelig av deg. Skal vi åpne nå? Vi må åpne nå. Vi må sette oss der borte til vi åpner. Ja, ok, greit. Let's go. Sånn, klart. Hva er de vant til, jeg lover? Det er helt 100% de vant til. Se her, her er gaven. Jeg lurer på hva det er. Det ser ut som en fotball, eller fotballsko, eller fotballbane, eller en fotballdrakt. Jeg tror det er en bygning, jeg. Det er en konvolutt. Ok, jeg skal se. Til EMBA Adventure fra Chelsea. Se på det, ja. Nei, så sett. Åh, takk. Ok, jeg skal se. Happy birthday. Nå, EMBA Adventure for life. Åh, ja. Gratulerer med dagen, Emil. Håper du får en fantastisk dag. Tenker du også kunne trengt noen keys til... Keys til? Keys til skal det stå Rocket League, og så med venner som Chelsea. Hæ, noen keys? Ok, nå er jeg spent. Nei, nei. Kødder du? Prisen her. Se her, 100 pluss 100. Og så står det aprilsnarr. Ja, det er best av prisnaren så langt, ass. Halla! Er du det? Hyggelig vil du være med i vloggen. Jeg startet akkurat å filme. Halla! Ja, selvfølgelig. Henrik! Emil! Hei, hva skjer? Gutta, det er EMBA Adventure! Det er alltid slik gøy å bare gå rundt folk i mengde, og så går du la med en YouTuber, og så bare... Oi, det er EMBA Adventure! Alle som snur seg, og så er det bare megakleint. Det er dritmorsomt. Beste opplevelsene. Halla! Nei, halla! Ja, selvfølgelig. Så da har vi møtt folk. Har du hatt en fin bursdag? Ja, dritfin bursdag. Tusen takk. Her kommer Elena. Du må begynne vloggen min, Elena. Hei. Det er 4K. Oi. Jeg må bare fokusere på oss. Kom igjen, kom igjen. Er vi i fokus nå? Jeg vet ikke. Nei, ikke i fokus i hele tatt. Glisse. Ja, glisse. Det må du faen. Oh my god. Halla gutta, søk på Smilish Gaming! Hei! Jeg hørte at det var rett bak meg, så jeg kan ikke se det her. Åh, du skal begynne med engelsk? Nei, jeg skal ikke begynne engelsk, det er en aprilspøk. Jeg mistet så mye på den. Aprilspøk? Jeg mistet tida på dette til påslaget på meg hit. Hallo! Hallo! Serr? Wow, folk er liksom helt sånn... Ja. Clement! Nei! Henrik! Nei, hvordan går det med deg? Det går kjempebra. Er det sånn Lockception her nå? Det er sånn Lockception. Men jeg slutter litt grann med å fokusere da. Slutter litt med å fokusere. Det er litt plassent. Det var liksom kroppa da. Det var liksom da. Der! Åh, the focusing. Niklas O! Hei! Neimen, kjempebra! Det er så masse kameraer, og så masse folk her. Det blir sånn... Du har fått ny sveis, ikke? Skikkelig ny sveis. Kult! Hei, halla! Himmel! Hallo! Går det bra? Halla, Playmaker! Du er så høy der. Se hva jeg fikk for noe. Det gikk kjempe tegning. Det er meg. Og så er det meg som klapper en mega-pop-mål. Og så er det Rocket League. Det ser utrolig kult. Tusen takk, Emilie. Tusen takk. Jeg er egentlig en agent. Agent? Jeg får passe på. Hei, har dere en fin dag, eller? Ja. Så bra. Ha det, Emil! Ha det bra! Så nå er vi på... Da er jeg på Gullsnutten. Nå har jeg akkurat forlatt Emil. Hvor er det? Der, da. Abonner på Solafim hvis dere er på det. Abonner på Niklas O hvis dere er på det. Hei! Abonner på YSB. Abonner på Peppes. Det er EMBA sin. Følg Tobias Eirik på YouTube. Eller ikke. Og Andrek på Instagram! Vil du ha tilbake vloggen din nå? Ja, nå kan jeg ta den tilbake. Nå fikk du veldig mye sodafeiden. Hei YouTube! Hallo! Hallo! Hello, Oslo! Sol! It's right there! Ah, det her. Sol! Her er sola. Da begynner det å bli ganske... Det begynner å... Nei, hva skal jeg si da? Nå begynner det å bli ganske stille her, egentlig. Det er ikke så mange her da. Selv om det fortsatt er ganske mange da. Men jeg tror vi skal begynne å bevege oss litt ut. I kveld så skal vi på Gullsnutten, selve prisutdelingen, så det blir utrolig moro. Vi skal se hvem som vinner de forskjellige prisene. Så vi skal snart spise på Peppes. Det blir utrolig digg, for jeg er veldig sulten nå. Så da dro vi bort fra Jernbanetorget, for det ble litt stille der nå. Så tenkte vi å ta en tur til Scandinavian Fotos, som er en sånn her fotobutikk. Åh, en limousin! Der er bilen min. Og jeg har fått autografet Victote på armen, Oddekategri på armen. Jeg er skikkelig kul. Og vi skal dit, fordi jeg skal kjøpe nytt batteri til det kameraet her. Da har vi batteri. Og nå skal vi på Peppes Pizza. This is Kitty! Hi, Donna. Hi. Hi. Really hi. Hi. You're really random. Hi. Hi. Ok, da har vi fått pizzaen vår, og vi sitter også og livestreamer. Gigi har tatt over livestreamen. De som var med på vloggen, sier hei. Du er en koselig jente. Takk! Hvis dere ser på livestreamen, folkens, så er det artig, for akkurat nå så sitter jeg og vlogger samtidig som det er livestream, så vet dere det. Ja, du har jo bursdag i dag. Ja. Har du gaver? Jeg trodde du tok den. Hæ? Du så du skulle ta den. Hæ? Tok ikke den? Nei, du så du ikke ta den. Har vi glemt den? Åh, det var så svårt. Nei! Og prisen her! Nei, så hyggelig. Jeg blir mokka her. Tusen takk. Se, jeg fikk gave. Og prisen. What? Se her, her har vi gaven. Nice, her har du enda en. Du ser deg i morgen, ja. Oh, what? Oh, wow. Det er i sommer. Takk. Åh, nei. Åh, jeg elsker. Men hvor i Oslo er det, liksom? Tuller du? Pringles. To Pringles. Og... Tuller du? Tusen hjertelig takk. Det setter jeg kjempestor bryd på, altså. Det var godt med mat. Da står vi i køen til Gullsnutten. Nå er vi liksom på studio, her er vi. Jeg ser skikkelig rød ut her, det er fordi det er ganske rødt lys her. Men vi står i hvert fall i køen her, se hvor mange vi er. Mange folk. Hallo. Oi, er dere klare for Gullsnutten, eller gutta? Ja. Yeah, det er bra, det er bra. Vi har vært på Gullsnutten, og jeg har vært på en lille sånn her etterfestgreier hvor vi møter litt forskjellige YouTube da også. Så det var veldig hyggelig. Nå skal jeg ta T-banen tilbake. Beklager for at det er ganske mørkt, og at jeg ikke er i fokus. Nå er jeg i hvert fall i fokus. Jeg rakk akkurat ikke båten, den som var der borte. Så jeg er nødt til å vente litt på den. Klokka er nå 10 over halv 11, og neste båt går halv 12. Ja, en god slutt på Gullsnutten. Ser dere meg i det hele tatt? Ja, jeg vet det er lysere nå, men det er fordi det her er dagen etter Gullsnutten. Og jeg ville egentlig bare si tusen hjertelig takk for i går. Det er så fantastisk å kunne ha en sånn dag hvor alle youtubere kan møte liksom seerne sine og snakke med dem liksom personlig, ta bilder med dem, skrive autografer hvis noen har lyst til det. Og det er så mange av dere som blir liksom så utrolig glad for å møte oss, og det varmer veldig, altså. Det er så mye arbeid som går inn i det å være en YouTuber. Vi sitter liksom hele dagene og jobber med noe for å legge ut på YouTube-kanalen vår til dere. Og det er liksom sånn for oss at når vi får de kommentarene som vi får, og spesielt som på sånne dager som i går, at vi får liksom folk som kommer bort til oss og bare «Hei, kan jeg ta bilder med deg? Du er liksom det store forbildet mitt» og sånn. Så da blir vi så motivert og så glad, for da vet vi at det vi jobber med, det gir faktisk mening. Det er faktisk noe som folk tar glede av, da. Og for meg da, som har holdt på med YouTube i 1,5 år, så var dette her liksom dagen hvor det gikk opp for meg da, at herregud, jeg gjør faktisk noe. Jeg lager faktisk ting, liksom, som folk har lyst til å se på, og som folk velger å følge og kommentere på, og si sånne ting som at du er mitt forbilde. Det er liksom... Det er litt surrealistisk, synes jeg. For jeg er jo bare en person jeg også, som sitter og snakker til et kamera. Alle kan gjøre det, liksom. Du kan gjøre det. Så til alle jeg møtte i går, både av YouTube-vennene mine og av dere seere, tusen hjertelig takk for den opplevelsen. Jeg er så utrolig glad i dere alle sammen, og det håper jeg dere vet. Og gratulerer så utrolig mye til alle vinnerne i år. Det er så sinnssykt fortjent. Og jeg gleder meg veldig til å følge med på hvordan det går med dere fremover. Så det var egentlig alt for Gullsnutten 2017 fra mitt synspunkt. Ses i neste video, folkens.